Ja, hei og velkommen til det her programmet. Mitt navn Egon Davidsen, og jeg gleder meg veldig til å komme inn i stua di i dag. Og vi skal ha en gjest med oss i dag, Simon Henriksen. Tusen takk, jeg vet det. Vi skal ha snakket til deg i dag litt om misjon, og vi har litt video vi vil vise til dere om en misjonsreise fra Romania, ja. Som din far, Per Henriksen, har et ganske så bra misjonsarbeid. Og vi skal faktisk begynne med å vise den videoen fra da i sommer, hvor dere var der nede. Mm. Så vær så god, snur film. Da vi klar her. Vi har fått 360 sjokolader, 91 kilo bananer, koster ca. 600 kroner, 3 kasser epler, strømforsyning i bilen, og høytaleranlegg, og klar til å dra ut og misjonere litt her. Ja. Pastor Luca kjører oss til fattigbarna nå. Enkelte steder er Romania nesten 70 år tilbake i tid. De opererer fortsatt med hest og kjære. Vakkert område, men allikevel veldig fattig. Her i fjellandsbyen Hetia bor det mange sigøynere. De har ikke fått byggetillatelse, men har satt opp noen skur. Så det er heller ingen mobildekning. Siden vi langt ut på landet. Han sendte sin sønn, Gjelotremis for Pjulso, for å demonstrere sin kjærlighet. Kassene demonstrerer seg dragostalul. Han visste oss sin kjærlighet, selv om vi var syndere, for å komme til himmelen. Kassene putelsen på det tjene Dumnezeu. Handler ikke om gode gjerninger. Acesta vorbește despre lucruri bune. Men, om hvem som herre i ditt liv, og det som umulig for deg, ceea ce e imposibil pentru tine, mulig for Gud. Her er det vi deler ut bananer. Alle barna får en banan hver. Ekstremt fattige folk her. De er veldig sultne her. Det ble mange mennesker frelst i dag. Jesus, du så åpna de blindes øyne når du var her på jorda. Da blir Jesus, så kan jeg få spørre på meg kjenne skiss og kjør i dag. Du må hjelpe disse tro som ikke har fått stille sitt. Her er en liten kirke på ca. 50 stykker. Her får de en matpose etter å ha hørt evangeliet. Så det är inte om det är sunt.
Mange av disse barna har aldri vært på et barnemøte I kirken. Vi kunne ikke ta inn flere inn I lokalet, så flere stod utenfor og hørte på. Pastoren ble inspirert til å samle barn og holde flere barnemøter for dem. Det stor forskjell på fattigdommen mellom sigøynere og rumenere. Selv om sigøynerne også kan snakke rumensk, blir de forskjellsbehandlet på grunn av litt mørkere hudfarge. Dette gjør det vanskelig for sigøynere å få jobb. Å drive misjonsarbeid I Romania kan være utfordrende, siden nesten ingen snakker engelsk. Men Josef gjorde en fantastisk jobb med å tolke oss. Her har vi to personer som har sagt ja til Jesus. To damer. Da har vi bedt med det til frelse. 200 kilometer tur og tur på trafikkerte veier. Så det tar nesten 8 timer å kjøre bare I dag. Jeg og min far takknemlig som får reise sammen med familien til Pastor Luca. Han har ansvaret for over 30 sigøynerkirker I Romania. Mange av disse pastorene ringer han hele tiden for å tigge om at vi skal komme til deres landsby. Pastor Luca ferdig med videregående skole, noe som ikke så vanlig blant sigøynerne. Pastor Luca god til å samarbeide, og det viktig når vi skal nå nye landsbyer. Mitt inntrykk at han veldig ydmyk og pålitelig. Han bor for det meste I Romania, men har I 15 år reist til Norge for å jobbe. I dag fyller vi bilen med 50 matposer. Det et stort behov for mat overalt, men vi prøver å fordele ressursene slik at vi kan nå flest mulig med evangeliet, og at de kan få seg litt mat alle sammen. Og Jesus sa, kom til meg, videre av mine, alle dere som strever, da skal jeg ikke sitte til morgen sitte. Flere som ønsker å ta imot Jesus. Yes, det cineva aici care vrea să-L primească pe Dumnezeu? Ja! Det flere bak her? Yes, det și în spate acolo care vrea să-L primească pe Domnul Iisus Hristos? Var det noen flere? Mai este careva care nu este credincios, să-L dice pe Dumnezeu, atât. Cei care nu sunt pocăiți, mâna sus. Oh, fantastic. Are de mange. Da, mange. Niklas var vel 8 år da. Nikolas sa han på bostad opp der. Han hadde aldri hørt I sitt liv. Og da kom Jesus her på kampanjen. Jeg tror liksom det ikke klasse å høre. Og kanskje kunne opp opp Niklas, men det ikke opp I mitt av oss. Og det takker vi Jesus for. Jeg tror ikke at jeg ser ut til å bli Jesus. Det han skal ikke gjøre det. Bare si etter oss. Jeg kommer nå til Jesus. Jeg vil tilhøre deg. Og jeg kan legge mine hender på dere. Men Jesus selv kommer og legger sine hender på dere. Sykdom og plage var langt ute fra Julian. Da det lukket med hvordan denne virusen var, hvor du kjører seg. Vi bryter den der sykdomsplage som holdt av. Spør hva hun opplevde når vi var. El întreabă, ai simțit ceva când s-a rugat pentru dumneata ta? Hun kjente en bevegelse I hele kroppen. Guds kraft, Guds ånd. Ja, så nå har Guds kraft kommet over deg. Puterea lui Dumnezeu peste tine, asta înseamnă. Og den sterkere enn depresjonen. Și această putere o să fie mai puternică decât depresia. Så nu har du fått et navn, det Jesu navnet. Și tu ai primit un nume în viața ta acum și numele acesta este Iisus Hristos. Hvis noe plager deg, dacă cineva îți mai face rău, să zici lui, I Jesu nu-mi gof fra meg. În numele lui Iisus să pleci de la mine, așa să faci. Ja. Mer, chocolate.
Vi har delt ut 50 matposer, men her er det fortsatt 4 familier som ikke har fått noe, så vi drar tilbake til byen og kjøper for de også. Jeg ønsker å være Guds barn. Jeg doresk så fjuk og pilot. Jeg må tilgi meg alt det gale jeg har gjort. Hjertet med det tått kjenn for kut. Niklas på 10 år bor her sammen med 8 søsken og 2 voksne. De bor på ca. 12 kvadratmeter. Huset er ikke tett nok, så det kan komme store rotter inn i husene. Og flere barn i byen har blitt bitt av rottene. Her bor Niklas. Det var ekstremt mange fluer som fløy rundt i huset. Du er pastor? Du er ikke pastor da. Jeg er ikke pedøysere da. Pedøysere, ja. Det var sånn jeg også opplevet, og jeg kom til Jesus. Det var den som ble sprekt, vet du den? Vindtarmen. Ja. Og så ble det infeksjon i hjertet, lungene. Oremaska muerte. Det var nesten døde. Doktor Jesus. Lege sa, vær så god, vi kan ikke gjøre noen ting. Men nå vi takket til Gud. Fordi Gud var der. Fordi jeg var ikke kristen. Men i den dagen jeg kom til Jesus, fordi jeg sa Gud hjelp meg, og jeg testet Gud. Jeg testet Gud, og jeg sa hvis Gud det finnes, og jeg skal følge han hele mitt liv. Og Jesus har åpnet mine øyne. Jesus har løftet meg opp. Og jeg takker til Gud. Jeg har ikke ord. Halleluja! Amen, halleluja! Alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia. Iubește și pe Iosif, amen, alleluia, iubește și pe Iosif, amen, alleluia. Romania har mange ressurser som kunne ha hjulpet folket ut av fattigdom. Det er spesielt mye olje og gull i fjellet, men disse ressursene ble solgt for en billig penge til andre land. Styrereformen i Romania er republikk. Det er mye korrupsjon, og det er kanskje 10 ganger så mye byråkrati i Romania i forhold til Norge. Nå reiser vi til en ny by, hvor vi skal åpne en kirke. Det har aldri vært kirke i den byen før, og det er ca. 20 medlemmer nå, men vi regner med at det kommer mange ufrelse også. Og vi trenger en nyplanting av kirker for å se at Guds rike går frem. Det er en sigøyneby. Her er jo en veldig moderne, fin kirke som de har fått bygd. Det er klart, toalettet trengs kanskje en liten oppgradering, tror jeg. Gir să faci cinste lui Dumnezeu. S-o fie, așa spune Dumnezeu. Iar se întâlnit pe sine să o ordine cerchea. Eu vreau să pun binecuvântarea peste biserica aceasta. Iar făptere cu contra mit. Vi fikk god tid til å tale til forsamlingen, og etterpå spurte pappa Per hvem som ville at doktor Jesus skulle helbrede dem. Jeg har aldri sett så mange mennesker bli helbredet av Jesus på ett møte. Og jeg og Christian ba oss raskt gjennom alle som trengte forbønn. Jeg var forberedt på litt mer motstand, men til min overraskelse ble alle helbredet fra smerter med en gang. Denne mannen hadde vondt i ryggen etter å ha arbeidet hardt på dugnad for å bygge denne kirken. Jeg sa, nå skal Jesus helbrede deg. Og det tok ikke lang tid før alle smertene var borte. Pappa Per ba for denne mannen, som var over 70% døv på venstre øre. Etter 5 minutter var hørselen helt tilbake, og øresysen forsvunnet. Denne mannen hadde en stor svuls og vondt i beina etter en operasjon. Han ble frelst, og klarte å gå bedre etter forbønn.
Hun heter Anishvara. Anishvara, ja. Anishvara. Anishvara, ja. Hun hadde vondt i knær og hodet. Hun sa det var en 4-5 i smerte. Men etter vi ba, så er hun helt frisk nå. Hvordan var møtet, Josef? Det var veldig bra møte. Jeg har vært veldig hyggelig. Du var tolken til pappa? Jeg var tolken til pappa Per. Og hva skjedde? Så det skjedde mirakel. Ja, hva da? Det var en som var død i 70% i øra, som du hørte. Og så han fikk hørsel 100%. Gud har helbredet han. Jeg er veldig glad å være med dere i det misjonarbeidet og se hvordan Guds kraft er på steden og hvordan Gud jobber med iblant oss. En koronaepidemi kan ikke stoppe for Guds vilje. Evangeliet, det må forsynes. Mennesker må bli frelst, og vi må døpe mennesker. Ja, da er vi tilbake, og jeg introduserte deg, Simon. Ja. Og jeg må si litt mer om deg, da. Du er svigersønnen min. Stemmer. Som er så heldig å være gift med min eldste datter. Det er jo ikke hvem som helst som får lov til det. Og det er jo en ting. Men du er også barnepastor i familiekirken. Ja. Så vi er jo på en måte kolleger. Ja, det er det. Arbeidet der. Og det er jo en stor glede å jobbe sammen. Og vi ser jo frukten av det arbeidet, og det arbeidet du har lagt ned i det med barn, da. Og vi skal si litt mer om det senere, men du har også noe av den samme passion og begeistring som jeg har for det med misjon. Ja, det er veldig viktig. Vi ser jo at faktisk Romania er jo det landet i Europa på 9. plass da, av fattigdom. Og spesielt sigøynere er veldig fattige. Og da er det jo gøy å kunne være med og komme ned dit og hjelpe de da med matutdeling spesielt. Og det gjør noe med hjertet til folk. Når du får litt mat i magen, så åpner du på en måte en dør inn for evangeliet. Og det var det vi så her også. Når barna fikk mat, og det var rene julaften for barna. Og jeg fikk da lov til å tale inn til disse barna. Første dagen her så var det ca. 100 barn. Og etter å ha delt evangeliet med de, så alle sammen bare opp med hånda. Ja, jeg vil ta imot Jesus. Og her er det jo mange som aldri har vært i kirken. Og de er ikke frelst på den samme måten. Og det er klart, de pastorene der nede også, de har ikke jobbet så mye med barn. Og de har liksom ikke det her drivet på å satse på barna. Men han bestemte seg da, nå skal vi liksom gi et ekstra sats da, på barn. Og vi så jo at det er jo mange kirker, altså både nå er det 5 kirker der nede som liksom ønsker dem, kom til oss, altså, vi vil også ha et stort barnemøte og samle gjengen da, for å liksom ha evangeliske møter og forsyne til barna. Men vi må bakke opp litt grann. Det er jo, vi så jo på filmen her, det er jo Europa. Ja. Det er midt mellom Europa, tror jeg vi kaller det. Og vi er jo vant til å jobbe i India og Pakistan og Afrika og sånn. Ja. Vi har bodd i Afrika. Det er vant til å se fattigdom. Vi er vant til å se slum og ganske mye elendighet. Mens når vi tenker på Europa, så tenker vi jo ikke først og fremst på liksom fattige barn og folk som sulter, liksom. Men det er det faktisk i Romania. Det er mye av det, faktisk. Så det er mange som ikke har, vi vet ikke hva de skal leve av i morgen. Og de trenger den hjelpen. Det er klart, det er jo mye med kultur også. Altså, noen ganger så, Romania har jo egentlig fri skolegang for alle sammen, men allikevel så er det da mange sigøynere da, i fattige landsbyer som ikke har råd til kanskje klær til dem, eller matpakke, eller få dem av gårde til nærmeste skole, og velger da å ikke sende dem på skole. Så det er jo det vi så faktisk i Afrika også, det er jo fri skolegang der, men allikevel så er det mange barn som holder seg hjemme på grunn av manglende uniform, eller de kommer seg ikke til skolen, eller de har ikke fått seg noe frokost. Så det er altså et problem i Europa, eller Romania da, ja, også.
Men er det bare hos sigøynerne liksom det er en sånn fattigdom, eller er det... Det har vært en litt sånn strid mellom rumenere og sigøynere i det landet der. Mm. Og de ser jo, rumenere ser litt ned på sigøynerne, så det er litt vanskelige forhold. Men jeg tror likevel at når vi kommer med evangeliet til dem, så kan vi endre tankegangen til dem, og vi kan gi dem håp, og det er jo det Jesus kom for. Han kom for å gi oss håp og glede. Og evangeliet, det fører med seg kunnskap, og det fører med seg faktisk utdannelse. Tenk bare, kirken har jo vært den som har stått for undervisningssystemet, skolegangen i store deler av verden. Så, evangelisk protestantisk misjon har faktisk vært preget av det med utdanning og skolegang, faktisk, fra starten. Så det er veldig interessant, men jeg synes jo det er spennende å se denne filmen, og høre disse historiene, både fra der og min far. Ja, det er jo det. Og det å kunne være med og se så mange mennesker bli berørt. Nå delte vi ut kanskje 900 matposer, og over 600 poser, matposer til barn. Ja. Vi så jo kanskje en 76 mennesker ble frelst. Og hvor mange barn som ble frelst, det er bare Gud som vet. Det var utrolig å se. Og jeg er jo veldig fascinert av hva Gud gjør når han helbreder mennesker. Fordi Jesus, han kommer jo for å hjelpe oss på alle områder. Ja. Og se den nøden der nede, det er... Hva tror du er årsaken til at så mange blir helbredet? Det har jo vært blinde som har fått se og så videre gjennom da, din far som har bedt for dem og sånn. Vi ser jo ikke det daglig i Norge, liksom. Hva tror du er årsaken i det disse tingene skjer i Romania og sånn? Men er det ikke sånn at det normalt skjer i Romania heller? Så jeg tror det er en Guds favør over det vi gjorde også, at man da kommer med evangeliet, setter fokus på Jesus, for det er han som er den eneste veien. Og når vi gir dem mat, og da skaper du en lengsel, det skaper en hunger blant de som er der, og de vil ha Jesus, og de er jo desperate, det er jo ikke alle de som har like mye penger til legehjelp og sånne ting, og da er Jesus den eneste løsningen, og det ser vi at Jesus, han bare gikk blant oss. Selv om vi ikke ba for mennesker, så var det i hvert fall 9 stykker som fortalte at de ble helbredet uten at vi la hendene på dem også. Oi, bare i møtene. Bare i møtene, ja. Så, men hvordan kan folk støtte det her? Altså, det er jo et pågående arbeid, og dere skal flere turer og flere barnemøter og så videre. Hvordan kan de støtte det? Ja, så er jo Romanhjelpen via Facebook og YouTube. Vi har jo lagt ut en lang film på 38 minutter da, på YouTube nå, på Simon Henriksen YouTube-kanal. Og der kan man også se hvordan da. Så bra. Veldig spennende. Simon, du har også noe... Du driver med mange ting. Ja, jeg gjør det. Gjernehilden. Og du har også lavd en historiefortelling, eller mange historiefortellinger, som er tilgjengelige, har jeg skjønt, og som hjelper da de voksne. Noen gang vet vi ikke riktig hva vi skal lese for dem, eller fortelle dem om kvelden når vi legger dem. Ja. Hva har du å by på der? Ja, det er jo... Gud fortalte at jeg skulle lage noe som heter krafthistorier, og det er et verktøy som barn og voksne kan bruke. Det er jo historier da, som tar for seg litt sånne dagligdagse ting, men det gir jo Jesus og fokus på hvordan man kan leve med Jesus, og hvordan man kan glede seg i Herren, hvordan man skal oppleve ting, da, og hvordan det er med bønn, og hvordan man daglig kan ta tak i det her. Og da har vi jo hatt mange 9 personer her som også har hjulpet oss gjennom å lage krafthistorier. Og det har vært en stor velsignelse for mange. Og vi har lagt det da ut på Spotify og YouTube og sånne ting. Det er jo gratis der. Og det er jo en stor velsignelse når man kan da liksom få barna til å være med og bli engasjert. Fordi vi trenger mer materiale til barn. Sånn at de også kan få høre evangeliet. Jeg har jo lest noen av disse historiene, fordi du også lavde en bok som heter Krafthistorie. Ja, for noen år siden lagde jeg også en bok. Ja, og den er også tilgjengelig. Ja. Blant annet, hvis du skriver til familiekirken, så kan du få den tilsendt. Men dette
har lagt merke til at disse historiene du har, Simon, de handler liksom om faktisk å leve, ikke bare for Jesus og kjenne Jesus, men også leve et hellig liv, og sånn å holde rent i huset ditt, altså symbolsk i sinnet ditt og livet ditt. Og vi ser jo frukten i, ikke minst dine barn. Så hva ligger på hjertet ditt? Det er jo hva Gud vil. Altså, Gud vil at vi skal få himmelen ned på jord. Og han vil at vi skal ikke leve et lunka kristent liv. Han vil at vi skal leve et sterkt kristent liv. Og det gjør vi ved hjelp av å rense ut synden, og rense ut det som ikke skal være der. Alt møkket, alt skittet, det rydder vi bort. Og så brenner vi for Jesus. Og det, det kan du få barna engasjert til ved disse historiene. Ja. Så jeg vil bare til sist bare oppfordre deg som seer av det her programmet å få tak på de her krafthistoriene. De finnes på Spotify. Ja, og YouTube. På YouTube. Og da kan du gå på Simon Henriksen. Ja. Sånn at du kan lese for barna og spille av det her for barna og få dem inn i et sterkt liv med Gud. Så det er et fantastisk tilbud. Det er gratis. Så Gud vil signe deg, og håper du fortsatt får en god dag, og at du kan bygge familie sammen med Jesus og den hellige ånd fremover. Takk skal du ha, Simon, for at du var med på dette programmet. Vi gleder oss til neste gang.